Hva er det som sammenbinder oss på 62 og 63? Hva er det unike? Og styrke og svakhet i forhold til det. En spot-analys. Ja. Vi tar en spot. Ja. Kommer det en mann til? Ja. Hei. Ok, hva kjører vi da? Jeg tenker litt sånn her. Det som er litt svårt, det er jo dette her med kommunikasjon gjennom en så smal kanal. Altså, skjerm. En skjerm, ja. Og litt dårlig ljud. Så der. Ja, så der. Vi får den bedre. Ja, der må jeg si at hvis jeg tenker Østersjøen, så går jeg jo, blir jeg jo helt nasjonalistisk. Fordi at, så vidt jeg vet, så vil jo egentlig Østersjøen bli en del av Norge, eller av Trøndelag. Så der har du liksom noe med, nei, jeg mener ikke det er tuller, men det er noe med at det også er noe historiske fortellinger, eller noen fortellinger som vi kanskje ikke har aktivert på mange år. Jeg forstår jo for eksempel ikke dette med, er det Jämtland og Härjedalen som ligger godt med Østersjøen der? Ja, Jämtland, ja. Ja, at jeg forstår jo ikke den bevegelsen at de skal bli en del av Norge og ut av Sverige og alt det der, men det ligger ofte i sånne utsagn, så ligger det jo mye usynlige fortellinger som jeg tenker kanskje også er en viktig del av dette fellesskapet da, utover det med komsten i seg selv. Tenker du spesifikt på det her prosjektet når du sier konsten, eller tenker du... Ja. For jeg tenker jo det er veldig mye som forbinder oss, den her handelsvegen. Det har jo vært en handelsveg mellom, ja, fra kyst til kyst. Ja, den handelsvegen går bare forbi litt siden.